usynlighetskappen, ikke sant? Du må gjøre den spennende. Magiske usynlighetskappen. Med den på kan du gå rundt uten at noen ser deg. Ja, fader. Da, da! Ikke rør noen. Lille prinsesse, min gave til deg er godhetens gave. Ren i hjerte, ren i sinn. Godhet, det er styrken din. Nei, men så søt! Lille prinsesse, min gave til deg. Hun kan høre deg! Du store! Dette var litt av en forsamling, kong Stefan. Alt som kan krype og gå er hvis invitert hit i kveld. Kongelige, adel, så festlig. Til og med det raske der! Jeg kommer fra Toten, jeg er ikke redd for noe. Bare en gang for mamma, da jeg tykte på hennes sko. Jeg trivs i skogen. Alle var som dere gitt, da ville verden vært riktig bra. For det aller mest løse sam, pelsen din er svart eller hvit. Nervene på høykant før forestillingen? Ja, alltid nervene på høykant før forestilling. Masse å gjøre og masse publikum som skal komme og sånn. Og nå røyk akkurat drakta mi i rumpa, så nå... Den maken som jeg har sett i aften, det tror jeg aldri har opplevd. Og jeg skjønner at jeg får se mine. Åh, hjertebanker. Åh, åh, åh. Fri som fuglen blir jeg nå. Over hjem til min båttur,